alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi åpne Love with Food for november. Yes. Love with Food er jo en sånn subscription box ting som sender ut snacks. Snacky, snacky. Og med hver box så gir du hva da? To måltider til noen som trenger det. Yep. Så det her er en veldig sånn... Altså, jeg tror jeg liker denne boksen her best bare på grunn av det. Ja. Fordi at jeg vet at når vi får den her i posten, så har vi liksom hjulpet noen som trenger det. Mm-hmm. Så vi linker nettsiden til Love It Food under her. Det er en amerikansk sånn månedlig boks. Men de sender tydeligvis til Norge da, som dere sikkert har skjønt. Jep. Og det ser ut som vi har fått masse, masse godt. Så, Pia begynner. Ja. Vi har fått to av de her. Det er noen man får to av, og så er det noen man ikke får to av. Det kommer vel litt an på hvilken boks du velger. Vi har Deluxe-boksen. Men vi har i hvert fall fått to av de her. Og det er PB Thins peanøttsmør kjeks. Og så er det bare 100 kalorier i en pose, så det her er jo fint å ta med seg som et mellommåltid. Don't mind if I do! Så vi får to av de her. Det er Snack Factory Pretzel Crisps. Med... Så bare deli style, jeg vet ikke hva det vil si. Sikkert med salt, vil jeg tro. Ja, jeg også tror det. Det er 11 kjeks i hver pose, og det er 100 kalorier det også. Så en veldig fint sånn mellommåltid, eller så kan man kanskje smøre litt på dem, for det er smurt på noe på bildet på dem. Så da kan man smøre på dem med et eller annet ostegreier og sånn, og så blir det en lunsj. Det her er fra Wise, og det er kanelsnurr-popcorn. Ja. Den skulle vi smake på med en gang. Åh, lukta. Ja, det lukter kanel i hvert fall. Smaker kanelsnurr. Det gjør det. Ikke dårlig. Oi. Vi fikk to av den! Yay! Så har vi fått to av disse varene her. Det er Nutritia. Nutritia. Jeg kan ikke lese det ordet, tydeligvis. Men det er bananabar. Det er da banan og sjokolade. Og vi er jo sånn heldige overbevist om at ting bør smake banan hvis ikke det er banan. Men... Ja, ja. Det går ned. Jeg vet ikke om det går ned, ja. Du kan godt gi min til Petter. Ok. Det går fint. Den her har vi bare fått en av. Det er jubileemix fra Sooks. Vi er flinke med navnet, da. Det er da Spicy Trail Mix, som da er en blanding av nøtter og frø. Og det er en glutenfri, så det er jo greit. Men det at han er spicy, det kan hende at denne her er en sånn fin ting til Guro, da. Jeg er skeptisk. Ja. Så har vi fått en stor pose med Thinsters Cookie Thins Pumpkin Spice. Så, altså, 5 kjeks er 1 serving, liksom, og det er 140 kalorier. Så det her er en lunsj, da. Ja, men de ser ganske store ut, i hvert fall på pakka. Men det er sikkert fordi du tar bildet nære. Men uansett, i hvert fall bra størrelse på posen, i hvert fall. Det er en sånn smoothie-pose fra Shine Organics. Det her er en pære, selleri, kokosnøtt, lime, grønn te, chia. Hei, Hopp. Men jeg vet ikke hva det er. Er det en smoothie, liksom? Den bør i hvert fall ligge i kjøleskapet her på følelsen, for varm og sånn her tror jeg kommer til å smake ordentlig haggard. Men det kan jo se ut som det er en fin sånn mellommåltid-type ting, da. Ja. Så vi får smake. Så har vi en meget, meget, meget tørr brownie. Og det er en chocolate chip brownie fra Soft Bake Biscotti. Og ja, det er en biscotti. Da skal han være tørr, da. Ja. Men han er liksom så tørr at han har på en måte gått opp i litt sånn mange biter oppi her. Men... Denne skal vi ta med til mamma. Ja. Det er i hvert fall en biscotti. Og det er en kjekstype, så da skal den være tørr. Vi har fått noen organic frukt snacks fra Tasty Brand. Som er... Altså, når jeg kjenner på det, så kan det kjennes ut som det er sånn vingummi-godteri. Bare at det er... Superfruit. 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 Så da ser det ut som det er litt blanding av forskjellige
frukt oppi her, så vi får jo smake og se da. Så har vi den her, det er Sunripe Fruit and Fruit to Go, og det er en vegan sånn, kjennes ut som vingummi som er flat, vet du, jeg klarer ikke, hva? Altså, det kjennes ut som sånn, sånn strip, sånn, oi, hva heter de, som du får i smågodt og sånn, sånn lisser, ikke lisse, de bånda. Belter? Belter. Mm. Den satt langt inne. Men det her er med apple raspberry, og jeg gleder meg til å spise den her, for den synes jeg virker veldig god. Sist er bare noen sånne ekstra sukkertøy i annonslag, karameller kan det se ut som er slengt oppi her til slutt. De er økologiske, men noe mer enn det vet jeg dessverre ikke. Det ser ut som, det er i hvert fall chocolate ginger. Skal vi smake på en sånn da? Ok. Chocolate. Det smaker ingefærn i hvert fall. Nei, men hva er dette for noe tull da? Ja. Den var kanskje ikke så god, nei. Nei, det var... Men, alt annet som jeg drakk denne andre gang. Det var Love It Food-boksen vår den måneden her. Som sagt, jeg og Guro synes det er veldig gøy å få de boksene. Det er en fin blanding av ting oppi. Det er liksom noe søtt, noe mellommåltider som vi kan bruke i løpet av uka. Og nei, jeg synes den boksen her, men det beste med den boksen her er jo det at man gir noe tilbake. Ja. Det må jeg jo bare si. Tusen takk for at dere så på. Trykk like hvis dere likte denne videoen her, og så snakkes vi. Ha det!